Det ligger litt I navnet, IKT, informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Det går mye på kommunikasjon dette her. Vi får informasjon, skaffer oss informasjon. Ved Høgskolen I Østfold utvikles en ny og moderne lærerutdanning. Informasjons- og kommunikasjonsteknologi en integrert del av studiet. Skolen har en praksisordning hvor studentene kan praktisere som lærere gjennom hele studiet. Studentene velger selv når de ønsker å gå ut I praksis. Det ganske greit når vi kommer inn I klasserommet på praksis. Fire studenter har med hver sin laptop og kan gå rett på nett sammen med elevene. Og vi ser at IKT kan gjøre læringsaktivitetene mer spennende. Lærerutdanningen ved Høgskolen I Østfold del av ITUs satsning på omstilling av lærerutdanning med IKT. Dette ett av 10 innovative prosjekter I ITUs Pluto-program. Pluto utdannings- og forskningsdepartementets spissatsning på IKT og lærerutdanning. Målsetning I Pluto å skape en god utdanning for fremtidens lærer, der IKT integrert I de ulike læringsarenaene. Ved allmennlærerutdanningen organiseres studiet I basisgrupper på 4 til 6 studenter. De følger et tverrfaglig studieopplegg med tema- og prosjektarbeid I veksling mellom fagperioder og forelesninger. Studentene lærer gjennom samarbeid og bruker IKT som en integrert del av læringsarbeidet. Studiet foregår I nær kontakt med praksisskoler over hele Østfold. Praksisplanene utvikles av studentene I samarbeid med skolene og gir en allsidig erfaring og innsikt I læreryrket. Kan dere skrive inn de ordene som begynner på K som står I boka deres? PC og trådløst nett et viktig arbeidsredskap som brukes både I praksisperioden og generelt ved høyskolen. Studentene får på den måten en god og etterspurt IKT-kompetanse. Alle studentene har bærbar PC som vi har mulighet til å være online med overalt. Vi kan være koblet til internett med GSM, trådløse nettverk eller på andre måter. Vi får både programmer og utstyr som oppdatert og nyttig for studie og for praksistreningen. Og faktisk så har vi ikke fått et eneste papirark med info om studieorganiseringen siden september 2000. Vi har et webboard som et nettsted som bare for studentene, og vi kan drøfte ting, spørre, få svar ganske raskt egentlig. Lærerne når alle studentene. Det lett å få tak I lærerne. Vi skaffer oss veiledning enten på nett eller direkte. Særpreget ved vår lærerutdanning nok at vi har brukt IKT ganske bevisst I forhold til å profesjonsrette utdanningen. Vi legger stor vekt på å gi studentene et godt faglig grunnlag for det arbeidet de skal gjøre I klasserommet. Men samtidig må de lære ganske mye om det å være ledere og det å skape et godt læringsmiljø. Vi ønsker også å gi dem gode ferdigheter I bruk av IKT, og en offensiv holdning til ny teknologi I forhold til undervisning og læring. Vi organiserer også lærerne på en annen måte enn tidligere, ved at vi har satt dem I et tverrfaglig team, hvor de samarbeider om å gi studentene et godt studietilbud. Jeg har fått et godt grunnlag for å bruke IKT aktivt I arbeidsdagen som lærer. Og dessuten så gir studiet god trening og innsikt I team- og prosjektarbeid, fordi det så praktisk orientert. Jeg har hørt at flere skoleledere har begynt å spørre om når vi ferdige, sånn at de kan sikre seg folk til skolen sin. Og det liker vi. Jeg en besk og en jordbettre sang. Jeg en fisker som fisker med stang.